Gratulerer så masse med dagen. Det blir en spesiell tale i år, og det blir vel generelt en spesiell feiring for alle nordmenn. Når jeg takket ja til å holde denne talen en gang i november, var det ikke akkurat sånn jeg så for meg at jeg skulle holde den. Ja, det kan kanskje kjennes vanskelig å skulle feire frihet når så masse av den daglige friheten vår er blitt begrenset i så lang tid. Men som dere sikkert har fått med dere, brer optimisme seg over landet, og mange strenge tiltak er blitt lettet litt på. Samtidig så må vi huske på at selv om vi har kommet en utrolig lang vei, har vi litt igjen å gå. Men den veien skal vi gå sammen. Selv om vi ikke lenger kan ta naboen i neven, eller klemme besteforeldrene våre, og samfunnet plutselig blitt redusert til kjappe ord på butikken på en meters avstand, så står vi nærmere hverandre enn noen gang før. Det er lenge siden dugnadsånden har tatt sånn over den norske befolkningen, og jeg er stolt over det vi har klart å utrette sammen. Den nestekjærligheten og omsorgen som så mange av dere viser hver dag, med å handle til en nabo eller lære en tante med Skype, er det som gjør lyset i enden av denne mørke tunnelen så utrolig klart. Og selv om det kan virke ensomt nå, så skal vi møtes igjen. Og kanskje da har vi et nytt perspektiv på samfunnet vårt. Fordi vi er utrolig heldige for å kunne kalle oss selv nordmenn. Og kanskje denne perioden kan åpne øynene våre for nøyaktig hvor heldige vi er for å bo i et fritt samfunn. Kanskje man ser hva man har litt tydeligere når det plutselig ikke lenger er en selvfølge. Jeg er 16 år, og min generasjon som helhet har aldri stått over en reell trussel for vårt daglige liv før. Vi har levd fint på velferdsordninger og rikdom, som våre foreldre og besteforeldre har sikret for oss. De eldre i samfunnet vårt har jobbet med sitt blod og sine tårer for å bygge nasjonen Norge opp til dagen i dag. Jeg har de mulighetene og privilegiene jeg har i dag, kun på grunn av deg. De har gjort så masse for oss, og nå er det på tide at vi betaler de litt tilbake igjen. Fordi det er de som har bygd opp samfunnet vårt som i stor grad har det verst i denne situasjonen. Det er noe vi kan vise deg hvor takknemlig vi er for det de har gitt oss. Vi som nordmenn og som austevollinger må stå sammen for å beskytte de mest utsatte i samfunnet vårt. Sånn som de har gjort for oss før. Og jeg er stolt over oss alle sammen. Vi har klart å vekke opp dugnadsånden i oss, og med å sette våre egne liv litt på pause, kan vi forhindre at andre sine liv tar slutt. Denne grunnlovsdagen blir spesiell, ja. Fordi for første gang på lenge feirer vi ikke bare kampene våre forfedre tok for oss og Norge, men vi feirer oss selv. Vi feirer den kampen vi kjemper i dag, for landet og samfunnet vårt. Men la oss ikke nå glemme de som står på første linje. Så jeg vil takke alle dere i samfunnskritiske yrker. Alle dere som lett blir oversatt til vanlig, men som holder samfunnet vårt i gang, til og med i denne krisen. For nærmere noen få vil jeg takke dere renholdere, butikkarbeidere, barnehagepersonell, transportører og ikke minst sykepleiere, leger og alle dere andre som beskytter oss. Dere er de som holder Norge flytende i denne krisen. Så gjør det meste ut av denne spesielle 17. mai-feiringen. Vift flagget litt for fellesskapet vårt og alt vi har klart å utrette sammen. Husk på at dette er en grunnlovsdag som kommer til å gå ned i historien. Og husk at for hver dag vi holder avstand, så er vi en dag nærmere å være ferdig med denne pandemien. Og sist, men ikke minst, bruk denne dagen til å feire dere selv. For hver en av dere har utrettet store ting for samfunnet vårt. Tusen takk.